Ja da, Sara blir ikke promotert. Jeg må bare akseptere det. Det skjer ikke av en eller annen grunn, og jeg vet ikke hvorfor. Hvorfor det er sånn, men ja. Må liksom sette seg ned bare for å ta opp den. Ta opp den tallerken, jeg skjønner ikke. Den sangen her er bra. Sims Bustin' Out-musikken er bra, ass. Se, nå må du ta deg en dusj. Tror jeg du burde legge deg. Take a shower and then go to bed. Må du ha litt moro når du våkner, tror jeg. Spille VR. Det er veldig moro å spille VR. Hadde jeg hatt plass til å ha det, så kunne jeg kanskje ha tenkt meg å ha det selv. Faktisk. Men, har ikke plass. Nei, det ser så rart når folk bruker dette til å dusje, ass. Og jeg gikk rett igjennom, jeg hadde jo ikke meningen. Jeg tror ikke vi kjenner hverandre godt nok da, til du synes det er greit, egentlig, men... Sorry. Det første han må gjøre er faktisk gå på dass. Han våkner, og så spiller VR etterpå. Boom, ba-dam, bam, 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 ba-dam, bam. Ja, det er bra musikk, ass. God musikk, ja! Rate sover du også, du. Hva holder du på med? Det burde du også. Jesus, det burde du også! Du burde sovne på gulvet. På dass først, da. Nei, view, hva er det du snakker om? Du skal legge deg, du. Du kommer til å sovne på dassgulvet, nå. Ja, det var det jeg sa. Våkne opp! Hei! Legg deg der! At ikke... Og det tror jeg snakket om tidligere i serien også, at det irriterer meg litt at AI-folket, at ikke de skjønner... Du må virkelig være så barnepass på dem, de skjønner ikke når de egentlig burde legge seg, og sånn basic ting, da. Det er helt utrolig at ikke de skjønner det. Klarer det litt selv, liksom, at ikke jeg må passe på det hele tiden. It's unbelievable. Jeg skrudde av musikken, forresten. Takk. Who did it? Assholes! Do not turn off the music. We need some music in this bitch. Altså, Rett i høyre øret mitt. Sara likte noe enn hva hun spiste der. Tydeligvis. Bam, bam. Og finne... Next song, er det ikke det? Det er på Tekno vi har. Den er for så vidt bra også. Tenkte du hadde moro forresten? Ups, jeg trykker på feil knapp, ass, sorry. Du må ha det moro. Dans litt, du. Nei. Fader, feil knapp! Stereo. Dance! Og så liker jeg ikke at de klager rett før at jeg trenger å ha det moro. Og der er han nå, ok. De klager rett før de skal liksom ha det moro. Jeg har satt på programmet ditt at du skal ha det moro, og så... Klager de på at de bare ha det moro. I PM skal vi på jobb. Vet du, jeg må sette på den der... Jeg må vise deg den der jazz... Jazzmusikken etterpå.
Det er det spesielle jazzmusikken der, det var veldig sånn der... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Og saksofonen som var inne i bildet og... Det var den sangen. Se om jeg klarer å finne den. Jeg tror det er den, ass. Ja, det er noe sånt, det er veldig sånn... Jeg er på en eller annen veldig romantisk restaurant, eller hva faen det skjer, liksom. Åja, ja, vi skal snart reise, vi. Rekker å spise litt, da. Har det, vi skal ha det vi trenger til å kunne bli promotert, i hvert fall, da. Slutt å bjeff når du spiller et fuckings VR-spill! Det er så rart. Jævla, han skravler. Invalid. That is invalid. Hvem sin buss er det som er her nå? Din? Alles buss, tror jeg. Hvorfor sitter dere og ikke gjør en dritt? Sara, hvorfor? De klarer ikke å... De klarer ikke å gå på jobb selv, eller nå. Nå gikk vaskemaskinen til Dunda, så. Da får det være det første vi fikser når vi kommer hjem. Vi har såpass høyt på mekanikk at det går bra. Ja, det kommer ikke til å rekke å komme seg på jobb nå, vet du. Neida. Han står ved døra, allikevel så kjører bussen. I virkeligheten så hadde ikke det skjedd. Håper jeg. Nei, hva? Det var hun? Nei. Var det, ja, det var hun som ikke rakk jobb, ja, ok. Nei, hva? Gå på fuckings... Holdt jeg på å si dass, men jeg mente å si... Og der kom den! Der kom den biten jeg snakket om. Veldig sånn... Oh yeah, baby. Venter nesten bare på at Barry White skal begynne å synge, egentlig. It's so nice to be with you, baby. In this place, in this world, you cannot be alone. I've heard people say that too much of anything is not good for you, baby. Nei, Barry White kan nok hende at han hadde noe med den sangen der å gjøre, jeg vet ikke. Jeg synes det var veldig rart, for jeg spilte bare Freeplay. Det jeg oppdaget den sangen der, jeg hadde det bare tilfeldigvis på jazz, og så bare begynte det saksofon-greiene her å spille, og jeg bare, what the fuck er det som skjer? Og, ja. Sere, kom hjem. Du må sove. Du kan egentlig, før du legger deg, så bytt sang du, for nå ble det litt for mye... Prøv å spå tekno, da. Nå ble det litt for mye saksofon her. According to my calculations, prototype enough for motion, going to take the energy. Best begynte du å... Nei, what? Ble vi promotert? Oh yes! Secret agent! Yes! Classified, declassified, classified. Brought have been promoted to secret agent. Classified, classified, classified. Next promotion code... Codebreaker, ja. Ikke sant? Very nice. Det er veldig bra at vi får sånne bonuser også med takk på pengene, da. Radar dish. Hva fader skal jeg med det i freeplay, liksom? Ja, ja. Men da har jeg egentlig fullført de goalsa jeg vil her, egentlig. Det var karrieregreiene, og de andre vet jeg ikke hvordan jeg skal fullføre. Så, men vi kan ta og fikse den der vaskemaskinen først, da. Og så kan vi flytte etter det, tenker jeg. Og tidligere, spesielt hvor bra mekanikk du har på.
Men har du veldig lavt på mekanikk, på mekk der, så driver de og offrer øyer og sparker i ting, og de hater å fikse på ting når de er dårlige på det, liksom, i det spillet her. Ok, vi tar som sagt og flytter ut. Og vi har gjort det jeg har lyst til å gjøre her i hvert fall. Rocket Gnomes, what about language? What about the future? Laboratory value, min credit, ja. Vi oppgraderer litt, så vi, ja. Veldig bra det, og vi tjente masse penger med hvis vi var hos dere også, og vi betalte ikke regningen da, nå så jeg regningen jeg var i postkassa der, men ja, ja. Ok, da skal vi stikke til neste sted. Vi har akkurat da vært på... ja, nå står det ikke her, men vi har vært på den labben. Neste da virker som er Octagon, faktisk. Jeg går egentlig bare nedover lista her nå. Så... vi tar og stikker her. The Octagon! Da har vi kommet frem, vet du. The Octagon. General Payne. You ineffective jarhead. I'm taking back your secret weapon. Get this base back on track or I'll have it closed. Her ja, ja. Veldig... what the fuck? Her hadde de mye... mye greier. Hva nå enn det er for noe, så regner jeg med han stjæler det der, hva nå enn det er for noe? Nei. Nei, han stjælte ikke den. kommer det allerede en av de scientist-folka, eller? Ja. Vi har akkurat flyttet ut, allikevel så skal de komme nå. Jeg må prøve det her, jeg. Hva er det for noe? Spinn? What is that? What? Oh, det er treningsgreie! What the... wow! What the fuck? Bjørn, hva er det som skjer? What the fuck? Det er så jævlig rart. Ok. Og det er bra for trening, eller har jeg det gøy, eller hva er det som skjer? Jeg tror egentlig det er trening. Men jeg har jo fulgt på trening, så da er det greit. De mest simpleste sengene selvfølgelig da. What the fuck? Det var lettere i hvert fall. Ok, kom deg ut av den greien der. Du må sove, du. Neste promotion her, så trenger vi en venn til. Vi ser hva slags mål vi har her da. Get to Codebreaker in Parliamentary Career. Ok, så vi må få et par støkk på den. Det kan vi egentlig ta allerede nå. Men da må jeg som sagt ha en venn til, så jeg skal nok klare å få til det. Jeg må uansett prate med noen også. Kjøkken har dere vel her, regner jeg med. Det har dere. Det var veldig spesielt layout på den greien her. Det skal sies. Serve dinner. Skjær hadde dere der, ja. Og... nei, vi tar og spiser først, vi. Nei, ups. Spiser først, også veldig... veldig simpel TV her, og... nei, du må ikke... er du dum, eller, Sara? Sett det på fuckings radioen mens Bjarne prøver å sove her, da. Jeg må styre alle sammen her, å fy faen. Ok, du flytter deg. For den radioen skal vi flytte på. Den kan ikke stå der. Er det vask her i noe? Nei, da begynte jeg faen meg å lure. Bare sett den der. Du kan ikke ha radio inne på fucking soverommet. Du trenger ikke å sove eller noen ting, du. Har du en bokhylle her, så du kan bli noe bedre i matlig. Og så er det greiene her, da kan vi gjøre noe med den, det kan vi. Vi kan se på den. Vi unlocket akkurat den i sted. Du... hva, jeg er ikke der jeg må sove? Jeg ba deg om å sove, din idiot!
Ok. Helt vits med den, men ok. Jeg vet ikke, hva er det du skal gjøre, Sara? Jeg har ikke peiling. At det skal være en bokhylle her, men jeg kan ikke se det, ass. Da vil vi jo for så vidt kjøpe. Er det noe sånn at vi må bruke en del penger her, liksom? Er det en greie? Info gathering, find and shut down the hackers. Find and suppress anti-war protest. What the fuck? Vi har missions her? Seek and destroy bioweapons, for å få tak i det veldig rare treningsgreia. Buy 2000 worth of equipment, ja, ja, ikke sant. Eliminate senator land grab, what the fuck? Raise a baby? You're a child? Nå skal vi begynne å gjøre sånt, ja. Scientist, ok, ok. Ikke sant. Da, men da er jeg redd for at jeg kommer til å få tre personer jeg må tenke på, og det er et sted som ikke passer til å fuckings... raise a child, så er det her. Oppdra en unge. Det her er definitivt ikke rett stedet for det. Jeg er sikker på feil ting. Der. Bokhylle. Setter vi siden av den, kanskje. 2000. Hva er det mangler, da? Bedre TV. Vanligvis pleier TV-ene bare å bli stjert det spillet her, så jeg pleier liksom ikke å gå inn til å kjøpe den TV-en. Det koster en sånn steke... vaskemaskin. Det kan vi kjøpe. Det er vel på... Er vel? Søppeldunk også, for så vidt. Vaskemaskin. Da kan vi som sagt kjøpe en sånn søppelgreie. Litt bedre sofa å sitte i, kanskje, mens vi leser. Det kan være to seter. Den er vel to seter, er den ikke det? Vi får ikke squeeze av den inn der. Excuse me! Blir det sånn, da? Kan det ikke stå... Er det et lys som gjør at den ikke kan stå der? Ja, wall lamp. Fuck off. Jeg tror jeg fortsatt mangler det litt for å... Det var noe dekorativt, kanskje, da. Jeg vet ikke. Eller var ikke her det? Det var der. Ta noe som er litt dyrt der, så vi kan få opp den siste... Jeg vet ikke, jeg tror jeg har brukt cirka 1000 så langt. Litt over 1000. Så tar jeg en 1000-lapp til av et eller annet, da. Jeg har så mye penger at jeg trenger ikke å... hva noe enn det der er for noe. Ja, litt pynt der. Jeg vet ikke om den står riktig vei en gang, men... Det burde være nok. Very nice. Atlantic Column. Det kommer jeg sikkert aldri til å bruke. Men greit. Okay, du er på toalett. Du er på vei til toalett i hvert fall. Så kan du studere cooking etterpå. Helsike var det. Kom det en... jet fly over oss, eller faen var det? Yeah! Nesten skulle tro det var de der greiene fra Star Wars. Yeah! Hører så jævlig ut. Helsike er det jeg hører? Er vi ved en grense et eller annet sted? Er det det... Vi er det, vet du. Det er tanks her og greier også. Hvor har vi flyttet hen? Kaktuser der i barbed wire. Hva er det som er... Er det en UFO inni der, eller? Det er en UFO inni den bygningen overfor oss der. Hvor har vi flyttet?